Og så, men helt seriøst, er det interessant å studere kommunikasjon mellom personer som har 2 promille? Veldig. Altså, det er ikke mer bare sånn... Vi kan ikke gjøre noe som er... Jakob! Cabana, which is love, my banana. Nei, gutta, hvem er det som sekk? Kom sammen inn! Kan to av dere bli med, og så kjører bilen bak. Tell me why. Me gusta su tú.
Ikke nå, det går, ikke sant? Nei, gutta, hent kosten! Han vasker opp, hvis ikke han har din kles. Altså, det er spyd fra i går, han har ikke spyd nå. Har du sett det der? Nei, jeg var god. Hva er det som har skjedd? Det er litt resirkulert. Nei, bry, James. Den skal jo koste gulvet mitt på da, hele gulvet. Nei, vi bruker den som ligger rundt til å få med. Bad, du stinker! Jeg er glad for at vi får fram dette denne dokumentarfilmen. Bad, men vi klarte ikke å vise at Asle Bad er ikke bare masse av det. Det er også mye annet. Det er bare en pose. Det er så mye i seg. Det har gått med frisk luft nå. Frisk luft nå, når du strømmer ut. Alex! Vet du hva, dette er tomra. De lager pappmaskiner, de vet hva de skal med deg. Nei gutta, vi prøver ikke det kjøpteste da, så vi har liksom egne på bakken. Hvis den er grønne søppelbosser. Du vet at det er marinert i spuren der, hvis du vil plukke den, så blir det bare gøy. Ja, men vi kan ikke la det ligge på tomra. Men der, du vet at de lager pappmaskiner, de vet det. Nå må vi se, container. Pat! Ja, men Pat. Ja, hva faen er Patrick? Han blir... Du skulle sove hos meg. Faen, ass. Du så bare å skru opp. Det er ditt arbeid. Støgg jævlig. Nei, kom du, Jakob. Hva sånn går det noen elektriker? Skal vi bare ta... Under bussen. Under forsvinner det ikke, som under telefonen er sånn. Skal det da komme? Litt! Hvor er alle? Hvor er alle? Kan ikke komme, så de må ha en som er edru til å hente ham. Skal jeg ringe mamma? Unnskyld. Altså, dere er edru og dere kjører bil. Kunne dere hente sjåføren vår? Hvis jeg blir med veiviser. Kødder du har sjåføren vår skal bli hentet? Han er på garasjen.
Ok, kan jeg sitte på, så kan jeg være røvisir. Ja, du vet hvor han er? Ja, ja, jeg vet hvor han er. Så det er jo ikke... Han er i Aske sentrum! Ok, beklager. Da... Ja. Det er fint han sier fra det, om det er nå da, når Aksel sier at han er oppe der som bussen står. Vi ser... Nei, han har ikke telefonen, så da får vi kjøre opp til dersom bussen står igjen. Beklager, men ja. Ok, så vi gir opp etter? Nei, altså vi kjører opp der vi opprinnelig var, men det er ikke langt unna dersom vi... Altså vi måtte uansett kjøre opp dit, men ja. Skal jeg veilede deg igjen, det. Supert! Fikk vi en god kjøretur.